Da har vi samlet redaktørene av St. Olav Kirkeblad hos oss, Nils Herdal og Hans Rosinea. Og Hans, hva er nytt i og med dette nummeret av St. Olav? Det nye i St. Olav nå er vel først og fremst stoffmiksen. At vi har en stor bredde i temaer vi spenner over i folk vi intervjuer. For mye er jo stoff det har vært før, og så har vi løftet design en del. Vi har gjort det forhåpentligvis for leseren litt mer oversiktlig og enklere. Vi har startet noen nye serier, og vi har også fått veldig fine artikler om både Tautrasoppen og Munkebyosten, som skrevet fra på klostrene selv. Så det stoff vi glad for. Og så har vi jo fått et mye fyldigere nummer. Og så håper vi også at vi har klart å speile det katolske Norge bedre, men der har vi også en liten jobb å gjøre i kommende nummer. Nils, hva med det gamle og gilde? Ja, det mye nytt som han sier, men i bunnen av det hele så ligger jo noe av det gamle. Jeg vet ikke om mange har lagt merke til at i logoen til St. Olav Kirkeblad så står det med liten skrift fire ord. Tro, innsikt, utsyn, håp. Og under de fire ordene der, så tror jeg de fleste artiklene her kan samles. Det er spennende fra rent religiøse temaer til reportasjer, intervjuer, dyperegående essays om viktige katolske ting. Hva vil du, Hans, trekke frem av dette nummerets innhold? Jeg synes jo denne artiklen her veldig spennende. Både foto og tekst der av medaktøren fra klosteret i Clairvaux. Så synes jeg vi har også et godt intervju her om en Marco Politi, forfatter som har skrevet om Pave Frans. Og så har vi veldig gode skribenter som skriver spaltene våre. Både signert og andre spalter. Og så synes jeg også at klosterlivspalten til Patter Halvard er veldig inspirerende og fin. Nils, hva vil du trekke? Ja, jeg kunne tenke på å trekke frem to. En ny serie som vi starter her, som heter De kom og ble, som handler om folk som har kommet fra andre land, immigranter, katolikker, som har på en eller annen grunn, av en eller annen grunn forlatt sine hjemland og kommet til oss og slått seg ned. Deres bakgrunnshistorie, hvordan de har blitt mottatt her, og hvordan de oppfatter kirken, den katolske kirke her i landet. Det er første i en serie som kommer til å vare en stund, tenker jeg. Og det andre, vi har en serie som heter Katolsk profil, og her har Liv Blikstrø skrevet om en tidligere redaktør av St. Olav, nemlig Åge Rønning, som også var skjønnlitterær forfatter. Det er jo vanskelig å trekke frem noe spesielt, altså vi nevner jo noen ting, men jeg synes det er på en måte, det er vel miksen og bredden som vi har fått til her, og som vi prøver å få til i de kommende numrene. Og da vil vi selvfølgelig også gjerne ha innspill fra St. Olavs lesere, om ting vi bør speile fremover. Og så er jeg veldig glad for at vi klarer å trekke frem katolikker fra rundt omkring i Norge, blant annet om fem på kirkekaffe. Hvor man bare svarer på spørsmål om et tema i foregående artikkel skrevet nå av Georg Fredrik i Bemoen. Så det er vel bredden og miksen og det som jeg tenker er vel bra i tillegg til det vi har sagt nå. Er du fornøyd med det, Snorre? Selvfølgelig er jeg fornøyd, men det heter seg jo at man kan alltid bli bedre. Så vi driver allerede nå og ruster oss for neste nummer. Har det kommet noen tilbakemeldinger? En god del positive tilbakemeldinger må vi innrømme at vi har fått. Ja, vi er så beskjedne, så vi så det er, men det er veldig, veldig fine positive tilbakemeldinger, så det er vi veldig, veldig glad for. Takk skal dere ha, og så ser vi frem mot neste nummer allerede.